vi begynner da med siste elva låta, Morten din. Ja. Den er like stri som hans skjegg en søndagsmorgen. Mange låt har blitt skrevet. Takk for meg. Det er nesten river og følger etter. Men det er bare fint. Det her, ja. For padder. Padder! Padder! En tur opp på enga. Det er der jeg pleier å ligge under et tre og lage låter. Her hesten og jeg pleier å gå tur, altså, innover her. Sånn er slakta. Så ble alle trærne her høgd, og da sluttet jeg å lage musikk. I hvert fall i noen år. Men nå har det begynt å vokse til, og det er bra. Her er vi en gammel grav her. Det er en gild haug. Ja. Ja. Ja, nå deler veien seg. Ja, nå skal jeg opp med mellotron. Det er det ingen som vet. Du vet. Ja. Duer. Det er dypt inne i dueland. Det er ikke sånne
Dumme byduer. Nå er vi jo snart ute i Åsa. Kom da, Anders. Der har vi gården. Ser du den? Ja. Faen, vi så den, vet du da. Jo. Det er regnet til sommernatt, vet du. Eilif Petersson, 1886. Mm. Husker ikke. Fleskensommeren. Da må du passe deg for vatterotter. Oi, ender. Nå så jævlig, da. Mm. Jævlig, da. Ja. Trenger herren lys? Nå driver vi og spiller inn en låt som Morten har laget både gitar og bass til. Og han har mixet ned det til et stereospor, og så har han glemt hva han har spilt. Og vi har aldri øvd på det her. Det her er en låt vi bare spiller rett i studio, uten alle har spilt den samtidig. Ja, og det byr jo på visse problemer da. Eller utfordringer. Fordi Morten, han er veldig glad i mange toner. Så det, nå er vi litt arkeologer da, for å finne ut av hva hans idé er. Og det er veldig fint. Det er fint, ikke noen tvil om det, men det er også veldig rart. Ja, og vanskelig. Han gjør noe annet andre runden, så har han ikke den...